Ok, folkens, jeg er super excited for å si til dere at vi har fylt hele biblioteket, baby, baby. Og det er så kult, nå skal vi enchante livskitten ut av alt vi har på oss. Er det noe for å si? Gi meg litt diamant, så jeg kan fikse hakka før jeg enchanter. Det blir liksom å hoppe etter Virkola, det her. Jeg må betale med en. En, hvordan, men du reparerer den med diamant, hvordan? Kan du ikke reparere, Henrik? Er du evneveik? Ja, det vil jeg si. Det kostet meg en level. Pass på at jeg ikke tar under, eller er det level 30 i det hele tatt? Jeg er 30. Nice. Da skal jeg putte på litt lapis her. Men du kan jo reparere den etter at du har enchanta. Fortune 3, prikk, prikk, prikk. Ok, det er veldig nice. Forging? Fortune. Jeg fikk Fortune 3, Efficiency 4 og Unbreaking 3. Gratulerer med dagen, Jonas. Du har fått alt det beste nesten. Har du lapis? Fikk du det på 1? Ja. Ok, jeg har Unbreaking 3, eller Efficiency 2, eller... Skal jeg ta Unbreaking 3 da? Du tar den nederste, det er den som er level 30, enchant. Ok, men den er ikke fullreparert av diamanthakka. Nei, men det... Men det kan jeg gjøre etterpå, kan jeg ikke det? Det kan du gjøre det senere også, det går... Ja. Min ble ikke fullreparert med den. Jeg er ikke vant til dette nye systemet. Nei, men kom igjen, trykk nå, vi er startet. Ok, jeg skal... Ja, men få trommevirvel da. Det var bare Unbreaking 3, da. Kødder du med meg? Og kan jeg ikke enchante mer nå? Hvordan fungerer det da? Og da bøker å legge til i envinden. Åh, i helvete da. Ok. Hæ? Og så fikk du alt den driten på din? Hva faen? Nei! Det var skikkelig dårlig. Nå var jeg så gira på å se liksom hvilket, hva slags superhakke fra helvete er det jeg skal ha nå, liksom. Har du noe lær, eller kompis? Hva skal du med lær? Nei, slutt! Ja, men jeg skal lage noen bøker for å enchante. Jeg er jo ikke fornøyd med den dritthakka her. Åh, nå ble jeg litt dårlig humør. Skikkelig dårlig start på episoden. Ok, men mens du finner litt bøker og sånne ting, skal vi snakke litt om hva vi skal gjøre i dag, eller? Jeg går og henter en høne til igjen, og jeg er drittlei av at det ikke kommer noe. Det tror jeg seerne våre her også. For å si det sånn. Stakkars seere. Beklager så mye. Har vi ikke noe frø? Det der er vel litt grann frø. Jo, vi bare, altså ute i den der gården så er det jo tonnevis med frø. Det finnes jo ikke noe annet enn frø der. Ja, men jeg skal hente en høne nå. Skal vi se. Men har vi noe generelt? Skulle du... Oi, herregud, det er en heks her. Åh. Så mye styr med de heksene. Nei, blæster du. Hun har Hitlerbart. Nei, det var nesa, det var ikke Hitlerbart. This witch is literally Hitler. Jonas, hvor finner jeg kuer? Det har vi... Kødder, er det tom for leder? Vi drepte jo en hev med kuer for en episode eller to siden. Ja, og så brukte du alt på det biblioteket ditt. På bøker, ja? Ja. Og jeg brukte alt? Ja, jeg tror det. Fy søren. Det var mye. Jeg finner ikke noe i hvert fall. Ta, hjelp meg litt da, hvor... Ja, men jeg skal hente en høne ennå. Så jeg er ferdig med det problemet en gang for alle. Høneproblemet, det er veldig kjent i høneproblemet. For det var sopp. Ah, vi har to lær, men man trenger tre da, gjør man ikke det? Man trenger én lær for å lage en bok. Jeg har ikke lagd... Jeg har ikke... Dette sier jo litt da. Sist gang jeg spilte seriøs Minecraft, da trengte man bare sugarcanes for å lage bøker. Du brukte jo opp hele sugarcane farmen også, gjorde du ikke det? Neida, ikke hele, det kan jeg mulig ha gjort. Faen, Jonas. Du tenker så kortsiktig. Oi, herregud, det var en edderkopp som skremte meg litt i den der. Bra at jeg ikke skriker så mye lenger, sier. Ja. Nå er en høne som... det er endermen her. Åh, vi ikke ser på det. Kommer det, eller hønefucker? Åja, her har vi... Kom igjen, da. Her har vi litt sukkerrøret. Jeg blir så forbanna på de hønene som ikke gidder å følge til meg. Ja, jeg hører det. Skal vi se her nå. Ok. Så hvis jeg, har forstått det her rett nå, Jonas, så kan jeg altså enchante disse bøkene, og så kan jeg slå de sammen med annet godis i Anvil, er det? Det er jeg ganske sikker på. Jeg har gjort det i 1.7 i hvert fall. Okay. Men du kan ikke ha Silk Touch og Fortune. Nei, nei. Men Silk Touch er jeg ikke så himla interessert i uansett. Slipp på en Enderman da, du chaser en Enderman der. Ja, men jeg er fearless. Hvor er høna? Hvor er høna? Hvor er høna mi? Hvor er høna mi? Kom her, hønepur. Hønepur? Kom her, hønepur! Hønepur! Kom her, hønemor! Kan du følge etter meg, eller? Ok, så bøker lager jeg altså da med... Han var sadist, ass. Der, ja. Ok.
Da skal jeg lage to bøker, da. Og så kan jeg enchante de nei, bøkene. Nei, nei, nei! Ikke gå opp der! Skal vi se. Ok. Enchant. Men... Fire protection? Jeg er jo ikke interessert i det, da. Nei, det er du ikke så interessert i. Du kommer til å bruke så sykt mye level på de greiene der nå, mens jeg bare har den mest awesome haka noensinne. Fire protection. Men hva er det vi skal gjøre i dag? Hva er det som er på agendaen? Nå føler jeg vi dølper noe sykt, Henrik. Ja, men jeg er så irritert over denne chanting-greia at jeg har lyst til å løse det problemet. Jeg har fått litt skylapper nå. Ikke gå ut! Henrik, jeg har nesten en høne til inne her nå. Kan du hjelpe meg litt, eller? Det er viktig, altså. Nei! Nøkkelhodet der er vel nesten. Ja, den er inntil veggen. Jeg får ikke dytte den der. Dette må jo grense til noe ulovlig. Efficiency 2, ok. Nå har vi i hvert fall en høne inne her, da. Og en bok til. Fire Aspect, hva er det for noe? Jonas, hva er Fire Aspect? Nei, det må du ikke spørre meg om. I not know this. Jeg farmer litt her, jeg. Det her er noe dritt, altså. Du ble ekte... Jeg ble skikkelig... Ja, men du fikk jo hakka fra helvete, da. Ja, men himmelen vil jeg kalle det. Altså, jeg forbinder himmelen med bra ting, helvete med dårlige ting. Enchantment kost 2. Ok, nå er Unbreaking 3 og Efficiency 2. Hva mer? Skal ikke du lage Redstone Farm av havra våre? Jo, det har jeg gjort. Har du det? Ja. Hvordan er det jeg høster alt sammen, da? Det er bare høste, du. Din motherfucker. Nei, men altså, at den er automatisk. Ja, den er halvautomatisk. Hæ? Den der standardgreia, den aller første farmen vi bygde? Nei, den andre! Har du ikke sett på Bye Bye og Huggins Minecraft-eventyr? Nei, jeg har ikke sett på. Nei, og den, ja, altså, det var det samme der. Jeg trodde det bygde noe annet, noe spennende der, men det var kjedelig, gode, gamle havre, sier. Jonas, dra til helvete. Nei! Har vært der. Ja, du har vært der. Sånn. Nå farmer jeg alt det her, bare for å få disse frøene. Det er jo gammelt nytt nå. Så jeg kan få de hønene til å pare med hverandre. Ok, men nå har jeg tidenes hakke da, i hvert fall. Altså, jeg har jo ikke hakke på ditt nivå, men... Nei, ok. Nå blir det hønebarn utenfor grinnet her. Det her nå... Ok, kom og hjelp, Henrik! Hva er det du driver med? Hønene. Jeg prøver å dytte det inn i huset sitt igjen. Se på dem! Det ble en hønebaby, da. Se på da! Du, ja, der er det en til, da. Så grenseløst. Ja, men ta så få den til å flytte seg litt, da. Ja, det er det jeg prøver på, men det er klin umulig, vet du. Og hvorfor inn i huleste... Ja, men er du sikker på at den spiser frø, da? Ja, jeg fikk den nettopp til å parre på den måten. Nå skal jeg få den her. Ja, men den er sikkert mett nå, da. Å nei, nei, kommer den her! Han er ute. Jonas, du må lage en dobbeltdør. Du må lage en dør og så en dør til. Nei, nei, det trenger vi ikke. Sånn. Vi skal holde oss inn i der. Ok, men nå har vi sosa rundt i en 8-minutters tid. Skal vi gjøre noe, eller? Jeg skal grave litt. Jeg skal teste den hakka mi. Jeg driter i underholdningsverdien. Jeg gleder meg. Ja, men det er for så vidt en god idé, det. Jeg synes det er en god idé, Henrik. Ja. I shit in entertainment value. Hvorfor er det ikke noen hakker? Å ja, det var fordi jeg helte masse vann ned her. Er efficiency 4? Hvilken efficiency er du av? Åh, fuck deg, ja. Så det er fortune også. Nei. Jeg får så mye... Åh, det går så fort, det er så deilig. Jeg ble faktisk litt grett med at du fikk en så fin hakke. Ja, og at jeg brukte akkurat det samme og fikk en dårlig hakke. Sist gang jeg spilte vanlig survival med en kompis bare, så... da var det 1-7, så jeg brukte hele level 30-levelen min på en shanta. Okay. Og så fikk jeg, det var på en byggeserver, så alt sammen, jeg ikke kan ødelegge noe ting, så fikk jeg Unbreaking 3. Mens han fikk sånn, like bra som meg, eller bedre. Så jeg kjenner den smerte, Henrik. Ja, du kjenner smerten. At det var... Du føler pain. Nå mener ikke jeg å klage, men her må vi gjøre noe, altså. Her er det støkt, en støgg vei ned til vår lille mann. Nå må vi faktisk systematisere og strukturere stripmine vår og gjøre det litt trivelig her for alle parter. For akkurat nå er det stygt der. Når du tenker på alle parter, så mener du mest deg, kanskje? Ja, ja, aller mest meg. Herregud, jeg... I en bunke med redstone fant jeg da 38. Hvordan står vi til på obsidian? Er det greit med det, eller? Jeg tror ikke vi har noe som helst, det har vi jo i obsidian.
Åja, vi brukte jo det til å lage enchanting table, men jeg vet ikke om vi har noe mer. Jo, jeg har en. Jeg tar med dette der, så kan vi stikke til Nether snart. Ja, gjør det. Det er bare hyggelig. Det kan jo være en litt sånn kortsiktig ambisjon, da. Kanskje vi kan prøve å mine litt, kanskje få litt gear nå, og så kan vi dra til helvete igjen. Det er jo hyggelig der. Vi starter en seriøs stripmine mens vi snakker om noe koselig nå, så vi ikke kjeder oss ihjel og seerne ihjel. Og så finner vi litt med dia. Dia. Ja, fordi jeg har lyst på, altså nå som du har en superhakke, så tenker jeg at jeg fortjener et supersverd da. Jeg tenker jeg har litt karma, jeg har litt gode på karma-kontoen. Ja, men om du finner dia, ikke ta det selv, fordi jeg har så mye mer fortune enn deg. Hjelp! Ja, fordi du får mer, fordi ja, hvordan fungerer fortune? Du får mye, nei, vent da. Jo, det fungerer på dia. Ok. Har du enchanting wikien opp eller noe sånt? Nei, jeg vet dette. Altså, det funker ikke på jern og gull. Det funker på disse tingene som det sier pling-plonga når du høster det. Pling-plong, og det sier pling-plong på dia, gjør det ikke det? Jeg vet ikke, skal jeg hakke det og sjekke? Gjør det, hakke det. Nei! Det var det jeg sa du ikke skulle gjøre, da. Men Jonas, jeg bare trollet deg, jeg hadde ikke funnet noe dia. Oi, da var det en creeper, sier. Ja, si det. Skremte meg nesten, da. Jeg føler at, vi har snakket litt om dette tidligere, med kull, og at det er kjedelig å hakke kull. Ja, men jeg må ta det for å få level. Ja, jeg tar kull bare generelt, ja, fordi jeg føler at det er nyttig. Det, altså, er det noe som er kjipt å gå tom for, så er det kull. Herregud, her har vi vært her. I've been everywhere. Og nå går det jo så mye fortere med denne hakka, og da må det jo i hvert fall gå fort for deg, din late gris. Det er litt gøy, jeg fikk, men Henrik fikk jo bare efficiency 4. Men nå nå som jeg har efficiency 2, da sitter jeg kanskje fast med det da. Da får jeg kanskje aldri bedre efficiency. Det er jeg ikke helt sikker på, det vil jeg ikke si for sikkert. Nei, du vil ikke det. Jeg har ikke så lyst til å si det for sikkert altså. For hva sier det litt sikkert da? Ja. Å herregud. Jeg får så sykt mye. Lava. Mr. Lava. Det er godt at jeg har en moro selv, sier. Ja. Ja, det er det. Oi. Kom i Mr. Bombastic, Philly Fantastic, Mr. Lava, fan det lava run. Når jeg var liten så husker jeg at jeg syntes han var irriterende, for han hadde så rar stemme. Jeg har alltid syntes han var irriterende, og jeg syntes det til den dag i dag. Fordi det kan jo ikke være, altså, for det var det som var teorien min da, og det er egentlig teorien min fremdeles, at det er jo ikke sånn han høres ut når han snakker. Nei, det må være en tullestemme. Det er helt enig i, og det er ikke greit, altså, å basere sin karriere på en tullestemme, med mindre det er en humorsanger, men han er ikke en humorsanger. Det er det som irriterer meg aller mest. Men kanskje han er litt humorsanger? Er det en joke vi ikke er inne på? Nei, jeg tror han bare er dust. Åh! baby, almost killed me there, baby. Ok. Det høres spennende ut. Nå er mye drit i lomma mi, ass. Stones in his pockets. Det er en teaterforestilling, Henrik, visste du det? Jeg gjorde ikke det, men her er det masse Mr. Lava. Ja, jeg vet det. Ja, men jeg plukket en del sånn svart lava nå. Svart lava. Obsidian, er det det du? Det er det jeg sikter til. Åja, ja, men der sier du noe lurt, fordi jeg har jo vann med meg. Så lurt av meg å si det, da. Ja. Hva, har vi vært her? Altså, jeg kan ikke huske helt tydelig at vi har bygd noe her. Men det er ikke mine her. Altså, respawner mineraler, eller? Jeg synes det er mineraler overalt her. Har vi sånn ikke giddig å ta med rødt etter hvert, og sant? Material girl? Material, nei. Jeg vet ikke. Jeg finner både jern og rødt og kull opp i mente her, jeg. Det virker ikke som at noe er mine. Ok. Oi, her var det masse lava over meg, det var jo... Jeg er snart level 30 igjen, jeg. Ja, det er jo fint, Jonas. Å herregud, vi kan starte en coal-butikk. Oi, her var det plutselig masse lava som... Men Henrik, vårt store mål er jo å drepe Ender Dragon. Ja, det er sant. Hva er neste steg? Vi må ikke miste fokus. Ja, hva er neste steg? Vi lagde en liste fordi vi alltid skulle være konstruktive. Og nå miner vi ting. Det er ubestritt at vi faktisk er konstruktive nå. Men ja, du bestrider ikke det. Men hva er neste ting på agendaen? Altså, vi har gitt opp å lete til Pumpkin, fordi det
må vi bare, å herregud, det er skatt. Ja, men jeg tenker det er sånn akkurat som hvis du mister nøklene dine eller noe sånt da, og så finner du det jo aldri når du leter etter dem. Ja, ikke sant, og heldigvis er ingen der som mister nøklene, sånn det å se oss gå rundt og lete etter nøklene sine, det hadde ikke vært særlig gøy. Kanskje ja. Vi kan gjøre det på et lørdagsshow. Ja. Det kan være sånn ukens versus, hvor vi gjemmer hverandres nøkler. Ja, det var en veldig god idé. Neida, det var ikke det. Det gjør vi ikke. Det er jeg som er innholdssjef på Bye Bye Hugen. Det er derfor jeg kommer opp med så men, mange gode ideer. Men ærlig talt, hva er det neste vi skal gjøre? No joke. No joke. Honest, no joke. Honest told. What's the next you gonna do? Honest told. Jeg går med Willy Henrik. Ok, du er helt Willy Nickersen. Jeg er litt usikker, Jonas. Ja, altså, det jeg tenker da, det var jo en fornuft, en tankegang bak det vi satt i gang med nå. Og tankegangen var jo det at vi trengte mer materialer, ting å utruste oss med. Og det får vi bare tak i her nede, rett og slett. Vet du hva vi må? Dette er en gyllen mulighet til å få i tak i det siste vi trenger av gear og level for en shante før vi tar den ut i Nether. Fordi jeg vil finne et Nether Fortress, og jeg vil... Ja, de hadde jeg glemt at finnes. Ja, jeg vil finne Nether Fortress, og jeg vil finne Nether Warts, så vi kan begynne å lage potions. Ja, fordi, ja, ok, så formålet foreløpig nå er å klargjøre oss til ekspedisjon. Stemmer. Og så blir det ekspedisjon. Ja. Det var jo greit. Ja. Stort sett sånn det fungerer, ja. Det var ukomplisert. Det skal ikke være så komplisert alltid. Nei, det skal ikke det. Alt trenger ikke være en dramafilm. Nei, altså, det er jo noe som kanskje karakteriserer vår kanal, da. Det er jo veldig ukomplisert, i hvert fall. Ja, i hvert fall Minecraft Survival, siden det har blitt en greie nå at uavhengig av hvor dølt og monotont det kan bli, så er den uncut to the bone, ass. To the bone, også. Uncut to the bone, faktisk. Ja. Nei, men du skjønner, jeg mener, Henrik, du er enig i den. Altså, det, ja, altså, den er så uncut. Den er så uncut at den i hvert fall ikke er to the bone. Enormt sjeldent det har vært klippt. Noen ganger så kommer det litt fort film, men det er helt tilbake i sesong 1. Ja. For de som ikke har fått med seg sesong 1 forresten, det er kanskje litt råere, kanskje litt mer upolert enn det vi holder på med nå, og det sier jo litt med tanke på hvor rått og upolert dette her er. Åh, Henrik! Jeg fant det endelig! Men du kan godt si fra det du sier, og så kan jeg komme utbruddet mitt etter det. Nei, jeg er ferdig. Ok. Henrik! Jeg fant endelig en dungeon. It's a dungeon time, dumba dumba dungeon time, dumba dumba, nemlig Slicky Minaj, I can rap really fast and I'm really hard. Okay. Okay, greit. Kom til 3030-25-570. Der er jeg nå, her er det både fryd og gammel. Okay. Både fryd og gammel. Men nå graver jeg så fint. Ja, men jeg synes du burde komme. Ja, jeg skal komme. Det her er moro for alt. Men si, få høre koordinatene dine. 3030, minus 3030, 25, 580. Ok. Dette har vi ventet på, Henrik. Dette er vår drøm. 580. Oi, det var bare kulle. Det har vi ikke vært der før. 580. Vi har ikke vært der, vet du. Åja, du er langt bak meg, du. Det er det. Du er ikke like effektiv graver som meg. Jeg gravde sikkert motsatt retning av deg, eventuelt, da. 580, og så 3000... 3030, cirka. Ok, det er jo et stykke, da. Og her, og vær så snill, er det pumpkin seeds her, så begynner jeg å hyle. Åh, nei. Du har funnet en... Åh, ja, en sånn dungeon, ja. En sånn liten en. Det er ikke noe litent, for å si det sånn. Det er veldig stort. Ta med en saddle, vel? Ja, det gjør det. Så kan vi ri litt på alskens vi finner. Gleder meg til å ri med deg, Henrik. Ja, det blir hyggelig. Ai. Kjøttbein, må jeg ha med deg? Ja, det må jeg nesten. Det er nesten fullt her, jeg. Minecart, men... det kan jeg ikke ta med oss. Det er sånn for noobs, så synes jeg det er kult å ta med minecarts. Ja. Men 500... Ok, 570. Back to business. 570 og 3300. Ja. Men egentlig, Henrik, så kan vi kutte episoden. Det var en liten slimboble, beklager det. Egentlig kan vi kutte episoden. Så er du her i neste episode. Så utforsker vi denne lille hula i neste episode. Ja, la oss gjøre det, Jonas. Det er jo, da avslutter vi episoden på en cliffhanger. Dette tror jeg nesten blir første gang vi avslutter episoden uten å se hverandre dypt inn i øynene. Det er kanskje sunt å begynne med det. Det er kanskje sunt å begynne. For det blir litt rart i lengden. Si de tingene du pleier å si, Henrik.
Hyggelig at dere hang med, folkens. Det setter vi veldig stor pris på. Nå snakker jeg for oss begge. Sykt til neste gang, da. Det tror jeg dere gjør også, for da skal vi utforske denne flotte lille saken her. Ja, og da mener du hula, selvfølgelig. Ja, vokabularet mitt har begynt å feile meg. Ja. Og det blir spennende. Så ta også, husk å henge med på kanalen, folkens. Lik og kommenter og subscribe. Det er det som vi setter veldig stor pris på. Yeah, baby. Yeah, alle dere som sitter litt sånn, hvis dere er litt på on the fence da, som man sier på det internasjonale språket engelsk, at man ikke er helt sikker på om man har lyst til å abonnere eller ikke, sitter litt på gjerdet, ta så trykk den fristende røde knappen. Heng med litt videre. Altså. Gjør det, altså ser dere, eller kan jeg, det som er så fint med å være abonnent av oss, hvis du ikke liker oss spesielt da, så er det mye mer tilgjengelig for deg å kunne kjefte på oss og klage på oss og sånne ting. Det er veldig vanskelig hvis du ikke abonnerer. Det er sant. Det går jo fremdeles an hvis man ikke abonnerer, men da har man kanskje ikke like mange muligheter. Ja, men det er lettere å ha oversikt over alt det teite vi gjør hvis man abonnerer, så det er derfor jeg bare råder alle til å abonnere. Ja, så det er egentlig derfor. Det er egentlig såpass enkelt. Bare abonner uansett om dere liker det som blir kjøpt. Ja. Du kutter den der, kompis! Yes! Ha det bra!